President. Først så er det på sin plass å takke komiteen for utmerket samarbeid, smidige handsamlingsprosesser fra alle parter og utvist tålmodighet fra forslagsstillers side ettersom prosessen for handsaming har tatt noe tid. President, representantframlegget tar opp et tema som jeg tror de fleste av oss her i denne salen har et stort hjerte for. Altså hvordan syter for at norsk industri kan holde frem med å skilte med at energien vi nytter som elektrisk kraft er ren, men også rimelig, noe vi alle mener skal være et fortrinn for norsk industri. Norge har en lang og stolt historie innen oppbygging av kraft, og ryggraden i kraftsystemet vårt er den regulerbare vannkraften. Vi har i generasjoner lagt til rette for at den fornybare vannkraften skal tjene industrien og arbeidsplassene i Norge. Dette har vi gjort gjennom deler av industrien har fått redusert sats og fritak av elavgift, tilsvarende samlet lettelse for 7 milliarder jamfør nasjonalbudsjettet i 2020. Enkelte kundegrupper har også fått redusert nettariff fastsett av Statnett. Opprinnelsesgarantier er en merkeordning for elektrisitet for å vise strømkundene at en mengde kraft er produsert fra en spesifikk energikilde. Kraftprodusentene som selger opprinnelsesgarantier får samtidig en ekstra inntekt fra sin fornybare kraftproduksjon. Likevel så er det sånn at flertallet i en flertallsmerknad i innstillingen fra 401S 2015-2016 ser at systemet kan forbedres. Der en ba regjeringen utrede nærmere hvordan endringer kan gjøres for at systemet for fornybar energi med opprinnelsesgarantier og varedeklarasjon for strøm kan fungere bedre enn i dag. Arbeidet er i gang sett i departementet og tar dermed opp i seg det som forslagsstillere har løftet fram i forslag 1 og 2. President, vi ser frem til at dette arbeidet blir lagt frem fra departementets side. President, framlegget har også i seg forhold som går på utmelding av AIB, samt syte for at Statnett sin tariffmodell vært innrettet slik at industriens kostnadsandel reflekterer de kostnadene den påfører nettet, samt et framlegg som omtaler likeverdig tariffnivå for store forbrukere med høy brukstid, uavhengig om elektrisiteten vært hentet fra regional eller transmisjonsnettet. President, Statnett har i lengre tid jobbet med tariffmodellen, og dette er et møysommelig arbeid der mange forhold skal takkes omsyn til. Det er lange høringsprosesser. Det ligger likevel ikke til departementet sin form for eierstyring og detaljstyr av Statnett, slik representantene her legger opp til. Å finne et tariffnivå som er gjennomgående for store forbrukere med høy brukstid er også komplekst, og staten er heller ikke som eier av Statnett høver til å påvirke tariffen. President, jeg ser frem til en konstruktiv debatt.